Og den er finne. Hvor er det NRK som også? På Sporten? Jeg tror det på Sporten. Nei, det var jo sånn jeg snakket om slegga, men jeg dro det litt ut. Så, ja. Nei, jeg pleier å kalle venstrevennen mitt slegga, for jeg liksom sånn dårlig... Kan du ikke si ingen får lov til å ta på? Nei, det kan jeg ikke si. Vi er i gang, vi. Jørgen, hva var det du kalte det du brukte når du skårte? Nei, jeg kaller slegga, så det er, ja, det er venstrevennen mitt, så det er ikke ofte jeg skårer med det. Jørgen Hammer sin venstre slegge. Ja. Noe sånt. Det var en gavepakke til Jan Jønsson å gi han seieren i hans siste hjemmekamp. Hvordan var kampen sånn ellers? Nei, det var jo en kamp. Vi hadde jo styringen stort sett hele kampen. Vi hadde mye ball, men veldig lite sjanser. Vi skjøt lite, så det var veldig deilig at vi hadde klart å sette målet, så vi vant fortjent, håper jeg. For oss som så på kampen, så var det litt rar kamp, fordi vi eide ballen og burde liksom skåret mye mer, i hvert fall første halvtimen. Ja, vi hadde veldig mye ball, og som sagt så skjøt vi litt for lite. Men vi gjorde en grei kamp, og vi hadde mye ball, og da ble det bra at vi vant til slutt, da, selv om det var lite mål. Da gleder vi oss til å se deg neste sesong, og så får vi håpe at du fortsetter å skyte når ingen andre gjør det. Ja, jeg stopper. Jobben min er å forsvare mål først og fremst. Da, så, ja. Takk skal du ha. Ingen årsak.